norsk politikk fremstår som noe mindre attraktiv å engasjere seg i for veldig mange enn det som kanskje var tilfellet tidligere. Politikkens status vil jeg argumentere for at i hvert fall ikke har gått opp. Og det er også rart med, folk vil jo gjerne bruke tida si på noen ting som ikke bare er og føles meningsfullt, men som også gir anerkjennelse. Jeg ville da kanskje sagt at det er mer redsel og paranoia og mindre tillit og åpenhet, både i politiske miljøvekslinger mellom politikk og journalistikk. Og det speiler kanskje de her rundene man hadde med reseregninger, pendleboliger, MeToo, nå habilitet. Gudene må vite hva som dukker opp neste gang.